Ja, her ser vi også noen bilder fra hvordan 17. mai var i fjor. Det er strålende vær, ser jeg. Ja, det var så fint vær den dagen, altså. Og her er det glade giraffer i 17. mai-toget. Mm, norske flagg og veldig mange fine bunader da. Ja. Ja, det var veldig koselig, altså. Det blir jo en litt annerledes 17. mai i år, men... Men det er veldig koselig å ha alle de her bildene å se på, da. Ja, det er trivelig å mimre litt tilbake til den dagen. Jeg regner med at de har pyntet seg like fint i år også. Så her har vi bilder fra kaféen vår. Det var første gangen vi hadde en sånn kafé på giraffen på 17. mai. Ja, det var kjempekoselig med kaka og brus og kaffe og... Det var masse folk som var innom, da. Mm, det var det. Vi hadde til og med en liten konkurranse, mens vi holdt på hadde en liten hoppekonkurranse. Oi, oi. Ja, det er kanskje noen som husker på. Og da var det både foreldre og folk fra styret, og det var mange aktører, mange instruktører. Mange tok med seg vennene sine på kafé, 17. mai-kafé. Så det var veldig koselig, da. Mye kake, ja. Nei, det blir bra neste år når vi kan ha en sånn kafé igjen. Det blir det absolutt. Ja. Så her er det litt flere bilder fra toget. Vi var veldig mange da. Det er ikke alle faktisk heller som er med på det her. Det var noen som har drukket og forsvunnet underveis, men her er nesten alle som var med. Så det var... Jeg tror det var det toget noensinne som har vært størst fra giraffen. Det er artig. Ja, det er veldig artig da. Veldig mange fine bunader da. Mm. Mm. Noen fine kjoler. Ja. Og så sang vi da. Ja, det må til. Det må til. Og så ropte vi kamperopet vårt. Skal vi ta et lite kamprop, eller? Vi tar et kamprop. Ja. Hurra meg hei og rundt, giraffen, vi er best. Ingen protest. Hurra! For 17. mai. Ja. Ja, det gjør seg litt bedre når det er 50 andre som er hjemme og roper. Så her, vet du, hatten er på. Ja, det er bra. Og så har vi de kjempefine maskene da, som det er mange som har på hodet, og dem har vi jo laget selv. Det var vel i 2015, tror jeg, at vi hadde en samling med flere giraffer som møttes og malt masker. For de ser jo veldig med de maskene på da. Det gjør det, vet du. Da viste vi jo litt ekstra godt i toget. Da ser man at det liksom er noe mer, for det er jo litt vanskelig å skal ha på fullt kostyme, kanskje, når man har pyntet seg med bunad. Men de maskene, de funker på hodet, så da kan man jo ha dem uansett om man har briller eller ikke. Ja. De er veldig fine, de er fjær og... Masse fine farger. Mm-hmm. Veldig fine masker. Vi har jo hatt med oss noen sånne blæserter underveis og laget litt lyd da. Vi liker jo å lage lyd når vi kommer gående. Ja. Ja, viktig å bli sett. Ja, det var veldig fine bilder å se. Gleder meg til 2021, da satser jeg på vi skal gå i et sånt tog igjen. Forhåpentligvis et enda større et. Ja. God 17. mai alle sammen. Hei alle sammen, og gratulerer med dagen! Jeg ønsker dere en riktig god annerledes nasjonaldag. Hei,
Jeg ønsker dere alle på giraffen en riktig god 17. mai. På 17. mai skal jeg på lunsj hos min søster, men ellers skal jeg være på Rotvoll og feire dagen sammen med resten av folket. Hei, jeg ønsker dere en riktig god 17. mai. Og koste dere masse og feire dagen så godt dere kan. Gratulerer med dagen! Giraffen, gratulerer med dagen. Jeg håper dere får en fantastisk dag. Selv om det ikke blir noe borgertog og bygåing i år. Men at dere koser dere likevel. Jeg skal feire sammen med jentegjeng og nyttas. Så gratulerer med dagen, og jeg håper vi ses snart igjen. Takk for at jeg skal være med på 17. mai-sendingen til giraffen. Det blir utrolig spennende. Håper at det blir bra musikk. Håper at dere koser dere. For jeg håper virkelig at dere nyter musikken fra korpset. Og spiser god mat. Og spesielt spis masse is. Kos dere! Hei, jeg vil sende en hilsen til alle giraffer. Hurra for 17. mai! Hurra! Ha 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 ha
Hurra! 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 Hur